alle sammen, og velkommen til Camp Edo. Her skal vi lære deg alt du trenger å vite, slik at du er best mulig rustet til første dag tilbake igjen på kontoret. Og så skal vi ha det fantastisk gøy sammen, bli kjent med masse andre bedoere i helt nydelige omgivelser. Kjør film! We wake up by the sunrise, and you're staring back at me. I hold on to the moment as we cast it out to sea. And the lights come on, reflecting off your skin. Some burning stars are all we are, ignited from within. It's your heart and soul, it's your flesh and bones, don't you let it go. You're the storm I find, bursting through my sky, seeking no control. It's your heart and soul. It's your heart and soul. Det har vært veldig morsomt. Du får vekket konkurranseinstinktet litt. Absolutt. Så det er full krig om å komme på førsteplass i alle konkurransene. Veldig viktig. Mm. Også er veldig morsomt, blir godt kjent. Ja, absolutt. Ja. Mm. Og du ser veldig hvordan konkurranseinstinktet bare kommer frem i alle du ikke trodde. Det er ganske artig å se. Dere er nysgjerrig på hva som ligger i BDO, på kompetansen vår. At dere stiller spørsmål. Bygger du relasjoner på tvers av geografi og på tvers av de tjenesteområdene du er i. I fantastiske omgivelser så får du en helt enorm energiboost inn i arbeidslivet. Hver onsdag gjennom hele sommeren. Han står her borte. Erlend, vår aller kjære Erlend. Men det en grunn til at vi hadde lyst til å ta dere med akkurat hit. Jeg synes vi har et opplegg som helt fantastisk. Det kommer 155 stykker. De så engasjerte, de ambisiøse, de har lyst til å bli kjent med hverandre, de har lyst til å bli kjent med BDO-kulturen vår. Og de fantastiske gruppelederne og instruktørene som også med og gjør dette her til en veldig bra greie for de nyansatte og ikke minst for oss. Helt klart, den beste starten på arbeidslivet.